Så her var der vi slutta sist. Du kan flakse med fuglen, og fuglen kan gå imellom og søyla. Hvis de nå skjuler søylene når de er på vei ut av skjermen. Ja, det gikk litt trekt her hvis du tar 117 der i stedet. Så, oi. Nå har jeg trykt skjul, og da må jeg ha en vis foran der. Start på nytt. Men den var litt treg fortsatt. Tar 115. Ja, den hengte så vidt igjen. 102. Jeg gled den rett ut. Han dør jo hvis han ramler ned. Men det vi skal begynne med nå, det er å lage kloner av søylene, sånn at det med jevne mellomrom dukker opp nye søyler. Og de søylene skal ha forskjellig høyde over havet, sånn at det der åpningen mellom søylene varierer. Så først kommer det to søyler, står rett over hverandre. Så etter 3 sekunder skal det komme 2 nye søyler som står i en litt annen posisjon. Så det vi må gjøre da, er å for alltid begynne å lage kloner. Så vi tar det her bort. For alltid. Vent 3 sekunder. Jeg tror 3 sekunder passer. Det går an å tilpasse. Så lag en klon av meg. Det betyr at du lager en kopi av søylen. Og foran det der, så tror jeg vi setter skjul i stedet for vis. Da vil det ikke vises at den lager kloner. Og da har du en kommando som heter når jeg starter som klon. Det vil si, hver gang det dukker opp en klon. Så kan vi starte med at da skal klonen gå til den plassen der. Så gjenta det der. Og når han er kommet til den plassen, så skal han vises. Og når han har gått ut av skjermen, så skal han jo skjules igjen. Altså. Der dukker de opp. De dukker liksom opp av løse lufta her. Der krasjer. Så vi kan ikke ha dem til å stå på x er lik 54 der. Vi må ha dem til å stå utenfor skjermen til høyre. Så hvis vi skriver 520 eller noe sånt, så vil de ikke dukke opp inn i skjermen. Jeg vil dukke opp utenfor skjermen, og så kommer de inn på skjermen. Der ser du. Kommer det nye. Svantene forsvinner litt for tidlig, fordi de startet lenger bort. Men det kommer stadigvæk nye. Men så ser du at høyden over havet, den forsøyler. Hvor åpningen, den varierer heller ikke. Så vi må få den til å gjenta den der bevegelsen mot venstre flere ganger. La oss prøve 150 ganger. Start, se. Ja, det er for lite det også. Prøv med 170. Ja, det passer veldig bra. Og det vi må gjøre nå, det er å variere hvor høyt søylene, høyt eller lavt søylene, står inn i vinduet her. Så hvis noen søyler kommer på midten, skal noen gå litt opp og noen litt ned og sånn der. Og det gjør man å variere y-verdien her bak. Og det finner du
inne på operatorer der. Der har du noe som heter tilfeldig tall. Det som ofte brukes til spill på datamaskiner, er at datamaskinen lager tilfeldige tall, og så kan man bruke det inn i spillet. Vi skal la det tilfeldige tallet gå fra minus 50 til 50 der, i første omgang. Og i stedet for 32 der, så kommer det tilfeldige tall mellom 50 og minus 50, som bestemmer hvor høyt eller lavt søylene står når de kommer inn. Nei, så er det ganske... Så ser du at det neste har ikke samme høyde. Og så fortsetter sånn da. Kanskje variasjonen er for liten. Hvis vi prøver minus 70 og pluss 70. Og starte. Ja, det ser ikke så verst ut det her. Klart man kan variere det mer. Man kan også sette opp farta, man kan si at søylene skal dukke opp med 2 sekunders mellomrom, eller 2,5 eller noe sånt. Vi prøver med 2, ser du at søylene kommer, den blir å komme fortere på han. Og det er vanskeligere å få det til da. Og vi kan også øke forskjellen er sånn at større variasjon i hvor åpninga er. Den er nesten helt nede. Det du må passe på det er at fuglen er i stand til å bevege seg. Du må prøve ut og så finne ut om det går an å gjennomføre. Det var dårlig spill, rett og slett. NAF sier at det er greit det her med å klone søyler, og stort sett hele spillet er nå ferdig. Vi trenger poeng, hvordan vi skal gi ham poeng. Og så kanskje pusse opp litt på spillet, hvordan det starter og hvordan det slutter.